Sitter her i trappa igjen, venter på Martha. Nei, det er ikke det. Det er ikke det jeg går på fleinsopp. Det er fordi livet stiller for masse krav. Livet er for tungt. Det er et mas og jag hele jævla tida. Jeg tror jeg melder meg ut av samfunnet. Samtidig så har jeg lyst til å leve. Det er så tøft, jeg har lyst til å dabbe. Og samtidig så har jeg lyst til å leve for alltid. Det er det evige paradoks. Nei, faen, jeg tror jeg tar med null, da. Slapper av lite grann, ass. Dette blir for mye pes og stress, altså. Kanskje jeg skal synge en Lillebjørn-sang, da. Tanta til Beate er oppbrukt, så. Hva med alle duene? Jeg har en kamerat her som hjelper meg litt med synginga. En jeger dro en gang av sted. Og pil og bue hadde han med. Men duene ante ikke hva som skulle skje. De fløy omkring mellom trærne. Hvor er du? Her er jeg. Synger du? Det gjør jeg. Heisan. Hoppsan. Fallera-lera. De fløy omkring mellom trærne. Alle duene. Alle duene. Heisan. Hoppsan. Fallera-lera. De fløy omkring mellom trærne. Den første dua bomma han på. Den andre gav han en fjær så blå. Den tredje kunne han aldri få. De fløy omkring mellom trærne. Hvor er du? Her er jeg. Synger du? Det gjør jeg. Heisan. Hoppsan. Fallera-lera. De fløy omkring mellom trærne. Alle duene. Heisan. Hoppsan. Fallera-lera. De fløy omkring mellom trærne. Det kan jo ikke bli verre enn det.
Det er faen ingen spøk å bare ruse på fleinsopp. Du, jeg går og legger meg sover. Sover litt på det. Kanskje i morgen kan jeg komme opp med en enda bedre video. Hvis det er mulig. Det er jo det. Alt er mulig.